først da. Knærne ut, knærne ut. Mere, se opp. Jeg blir. Små skritt ut. Små skritt, stå bredt. Brei ut. En til. Se opp. På plass. Brei ut. Brei ut. En til. Ja. Press. Litt av kjappere. Klokka fem kommer de harde kuppene, og sjukkastene klokka seks. Sånn. Ja, det var fantastisk. Press! Så jeg bare stod der og tok på pyren, og han bare bretta. Hoftein! Sånn ja! Hoftein! Bra. Jobber på. Syv! Syv! Hoftein. Hoftein. Det var bedre. Hoftein. Hoftein. Ja. Hei til. Hofta, hofta. Bra. Hofta inn. Riste på huet.